sekali, baby. Hvordan føles det å være i Bali igjen? Det føles bra. Det er lenge siden sist. Jeg har ikke vært her siden 2018. Jeg har ikke vært her siden 2014. Det er skikkelig, skikkelig fint her. Jeg er så glad for at vi valgte det hotellet her. Så har vi et svært, svært kjøkken her. Så rommet vårt der. Det er helt perfekt. Ja, det er nesten ikke en drøm. Ja. Hvis ikke er en drøm. Det her er liksom akkurat sånn villa jeg så for meg at jeg ville bo i når vi kom til Bali. Helt perfekt. Så nå har vi gjort klart her borte i Kroshi. Vi skal ta en liten yoga-runde, og så hopper vi vel ut i bassengen, tenker jeg. Første dag, og vi har allerede fått oss en hund. Og jeg så en liten chihuahua som drev å snikt litt opp på spørrelsen, så rømte han meg i gårde, så jeg regner med at den kommer løpt av dagen også. Ja, to hunder. Skjer det? Nå snakker jeg med min indonesiske venn, og venter på at en annen indonesisk bro, som ikke er min venn enda, men enda. En som skal levere skuter til oss, faktisk. De kommer hit og leverer på døra. Det er ganske bra service. Det er vist ganske vanlig i Bali. Ja, vi tenkte egentlig at vi skulle leie fra hotellet, for det er mulig, men det var ganske dyrt. De skulle ha rundt 75 000 IDR hver dag, og det var ikke mulig å få en fixed price for en uke eller en måned. Så fant vi ut at vi kunne få en skuter for en måned for 850 000 IDR da, som er cirka 610 kroner. Ja, hvor mye per dag? Det blir rundt 27-28 kroner. Ja. Så da er vi fornøyde med det, så han er på vei. Så vi venter på han, og så skal vi ut og spise litt.
God morgen fra Bali dag 2. Vi har hatt en helt magisk morgen med litt trening. Vi har sluppet av bullen bak der. Nå skal vi stikke og vaske litt klær, ta en kaffe, spise litt mat. Så skal vi ned på stranda og få turens første surf. Jeg gleder meg så sykt til det. Jeg så på liksom alle som var i vannet i går. Tenkte, faen, jeg må bare ut i. Men jeg tenkte, nei, jeg venter til i morgen bare for å liksom se litt, følge på det og glede meg enda mer. Så det dagens plan. Og så får vi se hva som skjer. Nå er det bare å dra og få gjort kjedeligste oppgaven som å gjøre på turen her. Vaske klær. Da går det mye. Hei! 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 Mm. Ah, så godt med frykt. Mangosten er faen meg dritgodt. Mm. Jeg sa det til deg. Du sa det. Mm. Hva skal vi gjøre? Jobbe. Jobb. Lager en video her. Da skal vi ut og spise middag med forandring, eller spise middag. Jeg føler at når vi har vært i IKEA nå, så har vi fått så mye mat levert, så det er litt uvant å gå ut og spise på kvelden. Så det blir hyggelig, vi skal spise meksikan. Luksusproblemer. Luksusproblemer, ja. Så nå skal vi ned til Canggu. Vi bor kvarterstid nå, cirka. Så det blir bra. Let's go! Klokka, snart 10. På tide å hoppe til case. Fy faen hvor gammel det er. Ja, vi snakket akkurat om at Herman sa pappa en kjedelig fyr har blitt. Og vi har kanskje blitt litt kjedelige. Vi gjør jo ikke så... Men når man bor eller liksom lever sånn som vi gjør, da vi reiser konstant hele tiden. Hvis man skal drive og flyte langt på natt hver dag, man blir dritsliten. Det går ikke an, det. Det går ikke an. Det blir jeg har ikke lyst til det, eller? Nei, det blir helt annerledes når man gjør det her på heltid versus når man... Jeg er på ferie da, det er jo ikke ferie det her. Det blir jo sånn at vi skulle vært hjemme da. Vi hadde jo ikke dratt ut hver bide i kveld og liksom... Man ville jo ha noen kvelder hjemme. Noen. Mange, ja. Men dette har i hvert fall vært en svært produktiv og bra dag. Ja.
Så nå fortjener vi å legge oss og sove godt, og så vi opp igjen i morgen. Opp igjen. Ha det. Ha det, god natt. God morgen. God morgen. I dag det lørdag, og vi skal utforske Shanggu. La oss dra på eventyr. Det er jo masse forskjellige gater nedover mot vannet som Shanggu liksom består av, så vi skal ta for oss en og en og titte litt rundt. Vi skal se på noen ristalasser, noen kaféer, shopping, strender. Ja, det blir en innholdsrik dag i dag. Så bli med da! Jeg vet ikke helt hva det heter. Det finner jeg. Det kommer. Liten jente. Tilbake fra Shanggu Adventure. Det var slitsomt, altså. Så nå er vi trygt tilbake ved villaen vår. Ordnet oss litt snacks før middag. Det er lørdag. Og se på det her. Vi er nå på et sted som heter Koyan. Litt sånn lanterne, dritkoselig med alle lampene rundt her. Så er det risåkeren som ligger bak her. I dag skal jeg spise vietnamesisk. Noe som er kanskje favoritt kjøkkenet mitt. Ja, det blir bra. Oi. Vi ba om bare bitte litt sukker, men det var jævlig søtt. Smak min. Hva smaker din? Da spytter du det der du fikk. Ok. Min var mye bedre. Nå er gutten glad. Ja. Oi, det var dramatisk. Lille kaninen. Du faen med åpne av det. God morgen. God morgen. Det er veldig lenge siden det var god morgen. Nå er klosjen mye. Klosjen. Nå er klokka snart 12. Vi skal ut og spise. Jeg var oppe litt sent i dag. 7:30. Oi. Gå ut. Litt sånn her er det tommeste, vet du. Hva da? Nei, nå gidder jeg ikke. Ok, ta den der da. Jeg kan ta på deg da, vet du. Ja.
så dere kommer. Men kan ikke ha samme god morgenspotte hver dag? Kan vi vel? Det så teit ut. Jeg ser deg ikke engang. Du er bare en svart skygge. Der. Nei. Der går det. Hva skal jeg si? Det er dusen du skal filme, hva er det du vil? Noen... noen fin dag. På morgenen. Nei, det er veldig varmt. Det er veldig, veldig varmt. Men vi har i hvert fall hatt en fin morgen. I hvert fall. Ja, stått opp tidlig egentlig. Ja. Begge har trent. Litt forskjellige tidspunkter, men det er greit. Det er greit. Så har vi egentlig bare legget ut til å pullen. Så skal vi spise frokost. På en local barong. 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 Barong, som er ja, 500 meter oppe her. Ja. Skal vi være billig, bra og best. Ja, 3B. Det, og det liker vi. Ja. Og boobs. 4. Og nå drar vi. Nå, sånn. Nå får du spinne på ut. Nå er det spinne på ut. Så nå skal vi dra og spise. Ja. Kan ikke du bli med oss da? Medier til parkeringsplassen nå da, men til markedet. Ja. Det er ikke bare vi som er her i dag, Kristian. Det her er, this is nothing. Det er bare stekt med skuter. Ja, det er så mye skuter. Det blir folk i Bali! Ja! Bra hjem! Du er her alene, ok? Se på det her, liksom. Se alle skutterne. Bare fortsett. I'm in my head, I don't know which way to turn now. Thought it was forever, but relationships in turn now. And I'm sick of trying, man, I start to feel the burnout. People come and go, that's a lesson that I learned now. Back up on my grizzly, on my bar shit, yeah, yeah. Ask me how I'm doing awesome, yeah, yeah. Fake ass energy, that's where you lost him, If you come around, it's time it costs, yeah, yeah, yeah. Back up on my grizzly, on my bar shit. Hva skjedde litt for mye her? Ah, min største skrekk skulle finne telefonen i veska, og så var den ikke der. Og så var den ikke her, som jeg kan finne på legden. Den var ikke i butikken vi var i. Ah, fy faen, jeg ble så stresset. Men så prøvde jeg noen smykker på en sånn bod litt borti veien der. Så tenkte jeg kanskje at den er der. Så fort jeg meg dit, og så kom det to søte jenter som drev å lette etter meg da. For da hadde jeg lagt ned den smykkegreia. Flaks. Og der har vi liksom, jeg har ID-kortet mitt, jeg har bankkortet, jeg har Mastercard, jeg har førekort. Alt mulig. Alt mulig. Og da innså jeg var sånn, faen hvor dumt det er å ha så mye på samme sted. Og ikke nok med det? Det regner, ja. Det har ikke regnet på Bali på 180 dager jeg har vært, og... Her er vi. Here it comes. Regnet følger oss. Men det er kanskje godt fordi det er veldig... intenst her, så veldig kanskje varmt. Det kjøler seg ned litt, vi kan håpe i hvert fall. Men vi fikk titta på markedet i hvert fall. Sykt koselig marked, veldig mye fint egentlig. Jeg fant en sånn skjørte jeg lett etter, men jeg ble så stresset av denne mobilen at jeg orket ikke å kjøpe det. Ja. Jeg kjøpte noe. Du kjøpte noe, du kjøpte deg en skjorte du har lett etter, så det... Noen har fått seg noe. Fruktfat in the making. Skjøtt. Litt sånn, litt rutine nå, at vi liksom lager fruktbekvistid. Ok, vi har siste tiden blitt litt dillet på kokos. Spesielt kokosvann. Og vi har alltid fått den servert, men nå skal vi prøve å åpne for første gang. Vi har aldri gjort det før. Så jeg er spent. Jeg har litt liten. Det går bra. Jeg har litt liten kniv. Skal du ha en typ en øks, liksom? Men jeg må jo bare lage noe sånn at du bare er og... Jeg tror du bare skal ta typ helt ytterst der, tror du ikke det? Jeg skal prøve å ta. Passer du, du kommer sikkert å spise vann. Kan man spise dette? Nei, nei, nei. Fy faen! Det var dritmye vann, jeg måtte se på det da. Wow! Hva tror du det skal skje, liksom? Holy smokes! Den... Den. Hvordan var det? Nydelig god kaffe. Surferen. Ah, god morgen fra Bali. I dag er 4. Jeg har vært ute og surfa nå i
en time og 20 cirka. Bølgene insane, det så stort liksom. Så jeg har fått juling, skikkelig juling. Det kun den andre turen jeg har ute på mange, det noen år siden jeg har vært og surfa sist. Kommer på en bølge på slutten her, helt magisk. Det helt slutt I armene og brystet og ryggen og nakke. Ah, ok, kom ut igjen da. Sånn det. Bam! Dagens sunset spot. Ingenting. Ikke noe utlegger å tenke på. Hei! Jeg har fått en ubunnen gjest her. Den var ikke så ubunnen, fordi du drev å lokke den inn, så jeg vet ikke helt det. Nå gjør du ting du ikke får lov til. Nå det litt pakking på gang her. Ikke kjedelig. Det blir skikkelig trist å forlate dette stedet her. Det er akkurat sånn jeg vil bo. Det mega nice. Don't die.
tid å dra. Ja. Nå skal vi på nye eventyr. Ja. Og vi skal videre til Seminyak. Der skal vi bli... Fra Busy Canggu. Busy Canggu. Ja. Skal vi dra dit, og vi skal være der i 3 døgn. Ja. Så får vi se litt hva vi gjør etter det. Ja, jeg vet liksom ikke om vi liker det eller ikke, så da tar vi bare 3 døgn. Skal i hvert fall sjekke ut. Ja. Og med det, så tror jeg vi skal wrap opp den ukesvloggen her. Ja, ja. En fin uke i Canggu. Veldig fin uke. Ja. Og godt å være tilbake igjen i Bali. Det har skjedd mye her siden siste jeg var her. Det er mye bygges. Det er veldig mye kaféer og restauranter og... Det bygges overalt. Fint for turister. Ja. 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 Så må du huske å like videoen og abonner på kanalen vår hvis du klikker det vi kommer med. Lik da! Det setter vi stor pris på. Ja. Ses i neste uke. Ha det!